Jo. Dann. Da. Alright. Fungerar som det ska. Okej. Capture the objective. Sensor going live. Securing C. Jag med spawntrappa. Hostile UAV circling. Multiple hostile UAVs operating. Ellie. Chiesa già no. Adesso mi uscite il mio nero spillas. Interessante. Please restart the game. Ok. Hva syns du om kod? Ja. Skal vi se. Jeg liker det veldig godt derfor. Så at jeg ikke så chatten før her nå, men jeg hadde oppe Streamlabs, og da har jeg tydeligvis linket på min egen stream, så det var litt interessant. Så da tror jeg vi bare åpner den der litt øyeblikk. Sånn, play. Det blir litt keyboard-lyd her. Så ja. Da var vi på plass. Bare få loade opp spillet her nå. Sånn. Ja, det er sikkert serveren som ryk. Alright, men jeg liker Blackout veldig godt. Jeg har sikkert spilt 40-50 timer eller noe sånt. Nei, ok. Si at jeg har spilt 40-50 timer totalt av Black Ops da, mesteparten Blackout. Jeg skrev jo en for øvrig en anmeldelse av det, for en stund siden. En vanlig multiplayer, litt sånn, jeg synes det var veldig morsomt i begynnelsen. Og sånn er det jo stort sett kommet tilbake hvert år. Men så er det liksom, så går det en stund, og så begynner du å liksom forstå hvor mye bullshit det er. Altså det der, for eksempel den gunnen som jeg bruker hele tiden, den der Hades er jo helt latterlig overpowered. Og så har vi der Akimbo, Sog 9mm greiene, helt forferdelig spill av måte. Og så har du noen av operatorene, sånn Ajax og han Prophet og sånn. Det er bare så masse som er så ekstremt irriterende. Og det synes jeg er veldig waste, egentlig. Men sånn er det nå. Det er vel ikke
Det er så mye å håpe på at vi får et nytt Cod 4 med det første, liksom. Men det er jo veldig morsomt, da. Sånn litt ny og ned, å få med seg noen venner, og så bare teamet opp. Pubstompa. Så vi gjør det. Ja, da var vi sånn gang her. Ok, jeg greier meg at jeg alltid joiner og taper en dag. Nei, det var ikke sille noen gang. Kjenner litt mer SMG-map, kanskje. Der. Hvis ikke det. Ah, jeg hater de greiene der. Jeg tror de har buffa den der, husk nok. Ja, mer held for noen greier. Da forstår jeg virkelig ikke hvorfor de gjorde det. Det var i all verden var poenget. Mer bullshit, det er ikke noen trenger litt å spille her. Så er det sånn. Jeg er sånn superfan av Nuketown noe lenger. Liksom, de har de samme maps om og om igjen. Altså, denne moden er åpenbart da, men at de, jeg vet ikke om det er fjerde gangen de remaker Nuketown eller noe sånt nå, det er jo fortsatt akkurat det samme. Jeg er så oppe denne grønne, herregud. Sikt deg ut der. Ikke bra. Men da... Nei, må vi try harda litt her, så vi kan få oss en easy 30 igjen, så det bare var effektivt på den etter. Wow! Hva var det for noe? Chattene. Litt tidlig på dagen for streaming enda, kanskje. Men vi tenkte vi skulle samle sammen redaksjonen litt etter hvert og kjøre litt sånn sessions på nye spill. Litt Fallout 76, litt Forza, litt Battlefield 5 etter hvert, vil jeg tro. Får vi se hva mer ut av dette her. Hello, what's up? Slinger meg med streakene. Skjoldet snart. Bare denne karakteren jeg spiller her nå, den ninebangen, den skjoldet, den gunner. Bare genser. Det er så masse piss i dette spillet. Det er morsomt når jeg bruker det selv, forferdelig irriterer når du gjør det. Det er for andre. Her er det også til middag. Sånn uti der. Nå kjenner jeg ikke. Der gjør han. Stakkars fyr. Ja. Nei. Damn with this thing out. Nei, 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 nei. Herregud. Rookie mistake. Det virker som de har gjort den her, altså, enda verre enn den var før.
liksom det var bara hoppen nu för fan, men det ser ut som att man skulle komma sig undan. Jag satt en gång. Nej, fortsatt ingen som tagit B. Där. Sitter en typ bak här. Jag syns nästan jag kunde fått den här trippeln. Det var ju den. Där var en kar. Där var en kar. Fortsatt den här killsen. Hoppet. Okej, okay, rangen på den här grejen. Jesus, just det. Den är väl normal att se. Nej. Han har drept mig. Mm. Jag är lite spänd på om ni kommer att klara att hålla liv i det här spillet här. Alltså. Där. De må nästan köra en sån här Games as a Service-modell för att klara liksom hålla blackout gående. Nu är det väldigt många som streamar där och sånt där, men jag vet inte. Det begränsar hur folk hur länge folk kommer att gidda spilla detta här, tror jag, för det är så liksom det är så ny, lite nytt som kommer. Bara ett nytt map vi nu gör ner på vanlig multiplayer, jag kommer inte igenom i folk själv. Vi måste ha ett eller annat inne i den blackout modusen snart. Men jag vet inte om ni har sagt att det ska komma något. Jag tror inte. Det begynner å bli på tide. Hvor er du her, gutt? Slås en liten omtur her. Det er noen sniper. Det er ikke sånn her skjoldhelvete her nå. Det på hoppen. Ah, jeg lå på det. kom igjen. Følte ikke helt mye da. Det overlevde hvis jeg bare lagt meg litt ut av hånd. Det var ikke veldig godt. Der er det opp. Ikke er det noen folk her i chatten som spiller Black Ops, eller? Jeg føler det er vesentlig verre som spiller den før, men det er liksom blackout-greiene som holder ting i livet. Hei, stod det en kar. Hva har du død, gutt? Nei, skal vi se. Nei, jeg tror ikke det er greit i sånne små doser av og til, noe som jeg har spilt. Jeg vet ikke, jeg er Prestige 2 eller 3 eller noe sånt. Det er, sånn, det er ikke så veldig morsomt som vanlig lenger. Det er greit hvis jeg har et fullt team med meg og sånt, men jeg bare spiller alene. Fuck. Ja, når jeg spiller alene og sånt, så er det begrenset hvor lenge jeg gidder å holde på, altså. Det er to games, og så går det et par dager, og så er jeg innom en tur til etter. Nei, ikke, men det er jo alltid nok av skytespill og plukker og sånt sett, men brinner meg litt på Battlefield den siste vekken. Den holder seg gående den der, altså. Ikke verst. Hvem sin idé var det å buffe den der Prophet-greier? Da skjønner jeg ikke. Det er liksom, de bare gjør... Ja, de gjør så der cancer-greier, bare verre. Jeg vet ikke. Tenk deg musikkarene her. Ikke så veldig bra. Jeg spiller ikke så mye solo i Battle Royale generelt, fordi jeg synes det er så irriterende når du spiller alene, liksom. Det er ikke noe
Du har ikke noen ekstra muligheter å bli resset eller noe sånt. Altså, hvis du blir skutt i ryggen, stort sett da det er en dør til, da jeg blir bare sur, altså. Jeg har ikke så mye tålmodighet til sol, så da... Den ene. Ja, det er sånn PUBG, og jeg spilte litt solo første sesongen, liksom, for å få en idé av hvordan spillet fungerer, og få bedre aimen og litt sånn, men etter da, så det blir bare sånn kjempefest. Det er samme i Black Ops og, eller Black Ops, for vi har inntrykk av. Men det, altså, det er greit i squad og sånn, jeg bare kan gå og kjøre litt hem, men, ok. Jeg tror jeg har spilt 5 solo-matcher, noe sånt totalt, kanskje. Så da jeg har jeg bare ikke giddet å gjort det noe særlig. Jeg føler det er litt sånn, med mindre du sniper, så er det litt mindre sånn outplay-potensial i Blackout enn PUBG, sånn basert på aim og sånt. Så da... Da blir det bare at du må spille litt mer sneaky. Du kan ikke bare... bare relye på å treffe skudd, liksom. Fordi at alle kommer til å gjøre det ganske greit. 500 av du som skadet sin såpass. Nei, du har nok spilt en del, da. Jeg tror jeg har 100 matcher til tatt, eller noe sånt. Wow, det var... Jeg har på party only. Hvorfor hørte jeg igjen? Skal det! Er jeg på Discord der, har vi satt da? Nei. Nei, det... Må vi minimere litt her. One sec. Sånn. Nei, var det. Ah, jeg glemmer helt av det der vinduet der. Må være synd her på den siden. Ja, det er egentlig like greit, eller så får du bare soldropper i quads eller noe sånt. Eller du og sånn sett. Jeg vet ikke hvorfor, men det er morsomere. Litt mer potensial til å få mer kills og sånt, I guess. Jeg pleier å gjøre det bedre og sånt, jeg. Altså faen, det er helst ikke så vidt du. Ok, vi går på venstre siden av dette, jeg tror jeg. Det er litt vanskelig å gjøre det med denne Hadesen, når folk står head glitch og sånt så der. Denne recoilen er litt random. Eller hvis det ikke er noen sånn nepe som driver å skyte sånne skjolder nå hele tiden. Hehehe, ja du, seriøse. Å herregud. Nå jo. Sånn ser det der, irriterende du. Men det er jo 1000 ganger verre i Blackout. Så igjen, derfor jeg ikke spiller solo, for det er så mange som spiller sånn. Da blir du bare sur, altså. Da er det ikke morsomt å spille lenger. Det er noe sånn jeg beskytter til. Jeg skal jo liksom skreddersy sånne ting sånn at folk kan spille sånn som de vil. Det må jo være greit, men... Neida, den er på plass igjen når jeg slår det her. Det er veldig mange annet plutselig. Det er noen... Au! Helvete sneinbang. Seg, mens jeg står klar til å hive av min egen. Jeg fikk ikke reload det, eller nei? Jeg har ikke skjønt hvorfor det er at scoreboarden viser andre sin score. Oi, det var mange som ble klart seg. Var det en kar da? Ja. Hei. Ah! Ja, altså du kan være heldig sånn sett. Men... Jeg er sjeldent jeg spiller, så jeg ikke har med meg noen andre, egentlig. Det er et lagspill, og den er en klasse hvis du har noen som du vet gjør det bra, og du faktisk kan snakke med og sånt, så... Men jeg er veldig spent på hvordan levetiden til dette spillet kommer til å bli. Altså, det har aldri vært...
Det har ikke vært noe Call of Duty sånn etter Modern Warfare 2 som faktisk har holdt seg. Det er liksom, folk spiller i en måned, og så forsvinner 70% av spillerbasen etter da. Men Battle Royale har jo åpenbart snudd der rundt da. Så det var jo en veldig god idé å kippe av singleplayeren og skippe med. Så bare gjør det sånn slitt da. 16-20 er ikke helt å stå. Og sånn medium range, ikke hvis han hadde sniper hele tiden. Ja, nei, det var bare dårlig. Ja... Bra, ja, i hvert fall så er det jo sånn Black Ops 1. Black Ops 1 likte jeg godt. Alt etter da har egentlig bare vært vas. Så det er lenge siden jeg har hatt et så bra vanlig multiplayer-del. Men så er det igjen sånn den der skjoldet jeg driver og charger, noen ninebanger, denne gunnen her. Vi bør bare fjerne alt sammen. Bare ha noe sånn at folk stiller litt sånn på noenlunde likt utgangspunkt. Sånn, så når jeg prestige og ikke har noe våpen jeg kan bruke sånn, så merker jeg veldig godt hvor mye sånn, tøv de har lagt i det spillet her, som ikke burde være. Hvor er disse folkene her egentlig? Ja, det er sånn. Hei. Jeg blir stresset han her, tror jeg. Spawn her. Da som jeg får noe særlig ut av... Ja, det er ultimate-greien. Det er ganske... Ja, så ser jeg redart greier. Det er jo ikke noe counterplay til det. Du ser den jo ikke. Så det er greit nok. Den RCXD-en, den kan du se, og du har tid til å reagere og kanskje skyte den. Men det der, bare piss. Det er liksom... ja. Det er ikke noe counterplay, det der ser ut til meg. Jeg vil ikke si at solo er mer skill-based enn duo og quad, sånn sett. Det er bare, du må adapte deg til en helt annen spillestil. Sånn at jeg hadde første sesongen på PUBG, når jeg spilte mest solo. Og så kom jeg opp på topp 100 i Europa og noe sånt, men da spilte jeg ekstremt campy. Det er liksom, hvis du gjør det, så er det enkelt. Men du må ha tålmodighet til det, og det kjenner jeg har når jeg spiller et skytespill. Da vil jeg bare ha det moro, jeg vil gå en guns blazing. Skyte folk. Jeg gidder ikke å sitte i et hjørne og kikke på at folk tusler forbi, liksom. Det er bare kjedelig. Nei, han lødde ikke, nei. Ja, fy faen, jeg hadde et game i forrige år, sånn, så hadde jeg 4 gunships. Det var, jeg vet ikke helt hvordan det er folk å ikke live, men de skal ha respekt for det. Men det er veldig enkelt å få sånne ting. Det er. Men det er jo fordi at du får kills av assists, liksom. Det er jo det som er poenget med det scorestreak-greiene. Jeg vet ikke om jeg liker det så veldig godt. Jeg heller hater at du faktisk må få kille. Det er vel det du må gjøre for å få nuke, for du må ha 25 kills der du last hit enemy, liksom. Som jeg har forstått det. Jeg har ikke fått nuke enda. Det var den lengste kirstyggen jeg har hatt sånn, det er vel 21 eller noe sånt. Men det blir jo til at den liksom, så lenge den har så mye killstreak, så får du liksom ikke tid til å hente så mye enemies. Når det først kommer jo opp litt. Nei, jo. Ja, not bad. Han er lei, mann. Lurs det. Ja, det er liksom, du får så sinnssykt masse fra den UAV-en. Jeg merker det. Samme også, hvis du har den der support-fyren, så får du jo killstreaks med en gang. Hello. Jeg likte seg, jeg gjør det der han kan. Ja, altså det spørs meg litt da, hvis du har litt penger å bruke, så er det en veldig grei sånn tidsfordriv. Det er morsomt å spille, og det, du får fort en 50 timer ut av det før du begynner å bli lei, altså. Så da, jeg synes det er en grei investering, det beste kod på en del år, i hvert fall.
så kan du jo gå litt mer sånn Dogemon, så kan du handle litt på CD Keys eller noe sånt, så får du jo ganske billig. Hvorfor er han her? Ah, fuck. 5 score under killstreaket, really. Jeg synes jeg er litt dårlig gjort. Spill Fortnite, ja. Ja da. Jeg er ikke så veldig glad i Fortnite, tenker jeg, så. Men jeg antar det var mer sånn meme-greier. Må du her? Thank you. Vi har sikkert noen andre som kan streame litt Fortnite etter hvert. Jeg har gitt deg et forsøk. Spilt en 10-15 timer eller noe sånt, men etter det så var det nok, altså. Jeg må ha litt mer sånn PUBG-style, altså Blackout, hvis jeg skal spille av et lovel. Not bad. Nei, er det ranking og sånt da? Jeg visste ikke at det var ranking. Nei, det hadde jo vært merkelig hvis jeg kjører. Nei, det er det jeg mente jeg kjører. Må du ikke drepe meg, faen. Ikke så veldig bra gamer. Lempe over en sånn. Ja. Jeg var litt noob mode her. 38-13. Nei, det kunne bare være det. Stakkars sniperen her som dør til denne bullshit-våpenet mitt. Liten reload. Third party. Ok, jeg skjønner. Gir seg ikke jeg, Garle. I like it. Det var en sånn. Jeg må vippe ut denne jeg også, ja. Hei. Nei. Å, det er ikke bra. Wastes. Meget wastes. Ja, det var du. Jeg bare så legger det der skjoldet der. Det er helt latterlig. Hva er det disse folk holder på med? Hvordan er ikke du? Nei, 9-bangen er latterlig overpowered. Da er det bare fjernet. Da har vi tatt av vekk på den vanlige moden, men... Nei, Blackout mener jeg, men... Åh, det er folk sånt her. Inn i den, pluss. Nei. Nei, kunne noe godt være. Skjoldet der, altså. Fjerne med en gang. Stolen. Er lyden greier, eller? Det er litt sånn, akkurat oppgradert setupen med en ny mikrofon og sånt. Jeg tenker jeg må få meg et membrantastatur, så jeg ikke tar opp så mye klikking etter hvert, men... Jeg kjøper noe på Black Friday, tror jeg. Skal vi... Jeg tror vi editet titelen litt og fjerner en uke til den greien. Sånn. Update information. Jeg begrenser hvor lenge en gidder å spille av samme karte, skal vi se. Er det noe i chatten her som har lyst på å være med på litt Blackout, eller? Jeg kan legge... Vi må se den der... Break 2909. Bare add meg på Battle.net, så skal vi spille litt. Så vi tar... Kjøpte den gøy game-rollen. De har jo lagt en del game-modes og sånt som er ganske morsomt her nå, men... Det blir mye av det samme etter hvert, merker jeg. Ja, men det tar... Altså, jeg har
jeg skriver sånne her tester for gamer av hardware og sånt, så jeg har sikkert 20 mekaniske tastatur fra i år liggende. Men jeg har enda ikke hatt... Eller jeg har ett membrantastatur hjemme, kanskje. Men det er jo litt håpløst på stream, for vi hører det så jækla godt. Jeg prøvde å sette opp sånn noise gate og sånt, men jeg får det ikke helt. Jeg begynner midt i gamet, ja. Ja, det er jo morsomt. Nå har jeg pistol. Så må jeg ta en liten restart her, finner jeg et annet game. Jeg tror ikke jeg har tapt et gun game enda på denne greiene her, så det er litt enklere når jeg begynner snart da. Jeg bruker noe sånn her Corsair dritt akkurat nå, for det er en sånn her Silent Red bryter, men jeg ser det hjelper ikke så veldig da heller. Ja, gun game. Jeg har noen stats, vet du. Prestige 3 er det, ja. Jeg vet ikke, jeg tok en liten pause på en halv måneds tid, noe sånn som reinstallerte jeg spillet for et par dager, så jeg er litt rustende da. Nei, det er ikke noe, altså, jeg ville jo aldri brukt membrantastatur til noe annet enn streaming. Hvorfor er det en fjerrkott? Jeg har hatt den der Razer Huntsman Elite-greier som går til når jeg sitter og skriver og sånn i siste i hvert fall. Men det er jo sånn der blå bryter på, så det er jo helt latterlig høyt, så det går jo ikke an til å bruke noen streamer. Kjør litt da, jeg... På et vanlig mekanisk tastatur, sånn sånn. Håpløst. Det er vel et eller annet en kan gjøre for å sette opp denne mikrofonen litt bedre, sikkert. Men jeg har ikke tatt meg så veldig inn i det her nå. Politibil, så synes det forbi her. Her var det. Matchmaking er ikke så veldig åtegen. Men ikke han har Overwatch før, eller? Men jeg har han på friends-listen min, men ok. Det kan jo være en annen, selvfølgelig. Men ja. Ikke samme fyren. Men det der startet jo her, ikke poenget. La meg spille, kan man. Jeg er greit nok på Battle Royale, liksom, men... jeg tar nok ikke så lang tid å laste inn her igjen, da. Noen folk inn i den her, ja. Rolegg. Nei, det var ikke så stille. Det er nok serveren. Ja, det var det. Stalle en, nei. Hva er det der holder på med? Nei, så har jeg ikke fått med seg at du ikke one-hitter med melee, tror jeg. Var det noen folk på den her? Opp her til høyre, ser du sånn. Inn håper jeg, men. Hva er det faen med du her? Ok. Jeg skjønner den lenger. Upps. Så håper jeg UAV igjen. Han får den skjer hele tiden, tror jeg. Føler ikke jeg må jobbe så veldig hardt for disse kidsa. Hva er det du snart? Ja, hallo. Triple kill.
faktisk se, så det ligger foran meg her. Ja. Han blir drøftstartet. Det går greit et godt. Nå er jeg som spawner. Hello. Tok en del damage når jeg riffler det. Her er det folk. Ja, det er Perma UAV på Gun Game. For å finne folk fortest mulig, liksom. Jeg synes det er greit. Holde action-nivået litt oppe, så går det kjappere. Det er ikke sånn på vanlig free-for-all, da. Men nå har jeg fucket opp med å gå her, tilvis. Her var det galt. Hvis jeg dør nå etter meg. Ja, det var greit. Ja, god, han er korsken-typen, tilvis. Vi fortsatt foran meg. Stort sett sniper-runden som... Skal få litt mer counter-shake med noen ganger. Ja, det er heist-greiene. Ja, det synes jeg var litt lame. Det kunne blitt kult. De burde gjort det litt mer sånn som det er Battalion 1944 i år i så fall, men... Det var ikke det da. Så det var en annen. Ja, han her var god! Stakkars fisk. Hvorfor må du ha sånne rei? Thermal sight-piss. Sjekk hvorfor det er de folkene. Er det en under her? Nei. Nei, det er white man. Nei, hva er det du? Kjeta står her med stemmen. Men ja, heist kunne vært kult, men det var liksom... Jeg vet ikke hva som gjorde at det ikke funket, men det var bare kjedelig, rett og slett. Men det, ja, altså du trenger jo bare kjøpe våpen en gang da. Så det er liksom ingen straff for å dø. Da legger jo en demper på tingene, tenker jeg. Jævla iron sights. Kan ikke bli her? Nei. Ah, han ligger foran meg nå, jeg bare sier på. Ah, ja, ok. Jeg spør som jeg vinner igjen da. Må jeg være heldig i så fall med... ...hvor folk spawner en. Fuck. Nei, gud. Han har ikke fått noen kills han heller. Så er det litt av å stirre på UAV-en hele tiden. Ikke så veldig lurt, hvis det er sånn ting. Hva er det han gjør nå? Ach, hvem igjen nå? Scope hitmarker, really. Thank you. Ja, det har jeg tatt med. Hva må ta han på siste sekunder her? Skal vi se, antageligvis ikke. Ja, han fortjener noe under dette her. Oh, hello. Ok. Sånne gamers bare generelt fungerer det. Dårlig sopp. Nei, jeg vet ikke om dere har prøvd Battalion 1944, men det gjorde noe det samme, lignende, da du kunne kjøpe våpen med... Det var ikke penger da, men det var noen tokens, så du tjener med å få kills og sånt. Det fikk jeg ganske bra. Det var litt sånn iffy, for jeg synes de bare burde kopiert CS i stand for, men... Nei, altså... Hvis de gir deg mer sånn a la pro-mod i COD 4 og sånt, så vil det jo funke. Da tror jeg. Men nå er det jo ikke mod-support i dette gamet enda, så da er det jo liksom... Ja. Loss ratio... Øy, ikke det? Solid... 20 wins på rad, i eget game-greiene. Not bad. Litt dimsende, ja. Det er ikke så tidlig. Skal vi se. Jeg har prøvd Search and Destroy på nye Call of Duty-spillet. Veldig kjedelig, for det går bare best av 4. Det går jo så kjapt. Det er det samme med de heist-greiene. Det er vel best av... Det er vel først mann til 4 da, tror jeg. Det er liksom... Nei, det funker ikke.
Skal det være skikkelig, så må du ha MR-12 eller noe sånt. Det er da faktisk litt som står på spill og sånn. Det går jo an til å handle seg kod 4 hvis en vil prøve litt skikkelig, skikkelig Search and Destroy kod, sånn sett. Det er ganske aktivt fortsatt. Men vi kan prøve en runde med heist. Ja, score streaks er noe eller ikke her. Ikke så veldig mange som spiller nå, det er ikke sånn. Hva er det å gå? Halv fire? Begynner nok å dø ut litt, men det er litt sånn vanskelig å si når Battle.net ikke viser spilldata eller sånn. Det er litt irriterende, egentlig. Jeg ser på Reddit og sånn at folk er ikke fornøyde med hvordan hvordan utviklerne har jobbet med PC-versjonen litt her, fordi jeg var så treg med oppdateringer og sånt. Det er litt av greier. Hva er det? Double arena, ikke? Ja. Bakgrunnsstegjerne. Average kills på 80, er det ikke sånn? Jeg tar crash da. 240, 224. Jesus! Prestige 10 og så 200. Ja, har du spilt den der? Jeg tror ikke jeg har sett noen andre som også har drenket opp PC. Dette her føler jeg med en gang ikke kom til å oppføre et veldig morsomt game. Man kan jo prøve å snu den rundt, men det er litt vanskelig når de har en chopper oppe. Nei, jeg tok det. Ja, men det var jeg. Hallo. Cheerio. Det er vanskelig å hitte folk på så lang range med denne crossbardingsen. Merker jeg. Han er nok ned der, så da kan jeg flanke han og drepe han. Hvor ble jeg av deg? Mario du er. Fuck. Hei. Tips til class må begynne med multiplayer. Det er vel en sånn her default class hvis du ikke har begynt å spille liksom, med core diet. Det er vel det beste du får å begynne sånn. Og så er det bare å komme seg til level 19 og noe Hades. Det er desidert dette åpningsspillet. Du må levele den opp litt da, for å få den der crossbar attachmenten som jeg har nå. Men den er bare helt absurd å dope den jeg har. Den var jo litt rydda. Nei. Så det er Hades som er the way to go, ellers er det Spitfire. Så den beste SMG'en. Thank you.
Den er bare oppe denne greia. Og så er det Paladin som er gått ut for sniper. Merker den korskan var veldig bra i betaen, men etter da så var den helt useless. Han tok til meg også. Den er gitt bak. Den er her folk kommer da. Her er jeg død. Fuck. Ja, nå er det på dette. Kommer jeg avgjøre? Må du vente litt da. Nope. Ah, fan, vi kunde köra med så väl. Ah, fan. Tänkte jag bara Ajax sen. Skjønte plutselig, og det er cash å spille. Virker det sånn? Really? Ja, dette var jo veldig koselig, ja. Seriøst? Nei, hopper vi på litt forlatt, kanskje? Jeg har ikke... Jeg så det var en ny update og noen greier. Eller kanskje vi tar en liten blackout-runde først. Så blir vi switchet med over. Nei, jeg vil ikke ha safe mode. Men takk. Sånn. Vil ha litt black screen igjen her, men...
Jeg tror det er omtrent det første gangen det har skjedd at spillet har krasjet, sånn sett. Det funker jo ganske greit, den PC-versjonen, egentlig. Vi får ta litt randoms, må vi se. Så den der helsikens connecting til online service, da, så lang tid. Det er irriterende. Ja. Ja, det var ikke bra her. Egentlig. Nå må jeg få en solo-runde i quads, eller om jeg kommer inn i noe her. Jeg har hatt litt sånn begrenset suksess med denne game-moden her ennå, egentlig. Ja, 13% win rate er ikke helt større. Så jeg blir jo en her, ja. Alright. Det tar sitt tid der. Jeg endelig handler med en ny SSD på Black Friday her nå, så... Nei, det er en fyr i teamet mitt, ser jeg. Ja, vet du. Hallo, guys. Hei, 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 men. Gud, det var høyt, men så jeg tror vi må endre litt på... Mer sånn, jeg. Eller, det er jo ikke like underholdende, sånn sett. Vi må se. Sånn, da. Ok. Hva er det her for lenge? Jeg vet ikke hva... Nei, jeg ser ikke ut at jeg har noe push-to-talk-knapp. Jeg vet ikke hva det er på default. Hva er det, Regen? Ok. Ta den. Jeg har liten tro på disse folkene, men vi får se hva som gjør. Vekast tid siden jeg har spilt Blackout her nå, så jeg er litt rustende, så vi får se hvordan dette her går. Nå på noe tidlig nok, i hvert fall. Egentlig litt greit at de gikk vekk fra en PUBG-modell med at du må liksom hoppe på ett spesifikt punkt for å komme først. Det er liksom... Alle kommer omtrent samme tid uansett, så det trenger du ikke tenke så mye på det. Det er en ting å ha litt skill involvert i den droppen og sånn, men ofte, hvis du ikke følger med, så... Ja, ok, vi må definitivt mute alt fyrene. Jeg kunne jo tatt på push to talk, da. Vi må se. Are we alone? Off. Screw it. Det var jo for godt å være sant, at jeg skulle kunne bruke det her. Må jo være noen andre enn av oss. Ja, han fyrer mørkt. Vi ser. Ja, litt legg jeg har nå, merker jeg. Men det er jo en ganske stor forskjell på dette og han i multiplayer nå. Nei, we're talking. Shotgun, så er vi noe gutt til å gå her. Den vil jeg egentlig ikke ha, men... Hvis jeg ikke har noen andre options. Det var en backpack. Hva faen? Hvorfor er det en nuke her plutselig? Vent.
laget da. Veldig kjedelig når jeg er helt alene på en plass. Sånn tar en ikke tålmodighet til. Luta litt kjapt og finne noen å drepe her. Kan vi ikke vinne? Nå er vi uansett. Ta litt av huset her, så tusler mye her, tror jeg. Ja, men jeg tar. Skudd. Her var det en shotgun, skal vi se. Sånn. Og vi tar den, og den. Ja. ADS time, hit first, bra. Jeg må nesten ha den på den. Sånn. Firing range, så er det ikke. Så. Med fire på. Jeg har ikke på voice chat, så jeg får ikke kommentert disse nepene som jeg har med meg her, men det er også. Litt healing også, tenkte jeg. Jeg har hatt en trauma kit, så jeg er egentlig good to go. Hey, ikke her. Det er bare velstand. Det er nesten sånn at jeg foretrekker Outlawen. Ja, det var Trauma noe til. Hold X for 2 seconds to heal 50 health. Det er nyttig den. Men ja, Outlawen skyter så mye kjappere, og Korskan one-hitter ikke. Det er liksom... sånn... jeg tenkte like greit å bruke... bruke Outlaw. Men vi prøver oss. Jeg må nå bare på her, folk, og nei, her mener jeg. Han og jeg trenger loot. Det er ikke så noob-squaden føler etter, så det er enkelt. Åh, folk. Noe bedre enn den 3x'en. Jeg kan ikke fordra 3x. Kjøre, ja. Jeg ser tracerne, men ser ikke, er det der en fyr? Nei. Nei, det er nede i fire range. Er det noen knopper der? Det er litt kjappere travel distance på denne outlawen enn denne. Nå blir det litt random her. Som er et helt squad her da. Det er greit å vite. Hvor var disse folkene? Jeg har sett som et helikopter, skal du se. Jeg tror ikke det er det fly. Ja. Oppdrivet. Nei. Faen, var det noen andre som tok han, vil jeg? Ah ja, ok, han bare dødde han teammaten, ass. Da skjønner jeg. Åh, litt risky. Ok, det var fullt. Det er greit. Direksjonen til. Og vi tar den, og...
attach, om jag kan dra den på den. Så, då börjar man snacka. Mikrofonen väldigt långt ner här, så får jag lite lätt på den. Shotgun, så det här spelet här är borta. Kör med. Lite här ner mot hit ett kort. Då har vi någon här uppe. Då kan man ha folk här nere. Jag ska se på att det fortsatt är to lag i livet här, så... Om jag spelar för den här matchen här, så kör vi lite single player Battlefield 5. Så det är lite spänt på att prova. Vet du, liksom de första kapitlarna där war stories grejerna som inte sån akkurat. Här är det folk ute. På taket, och där var en kapp. Tänkte ju skjuta där. Det var lite unnödvändigt. Iron lungs. Nej. Får jag på något sånt där likadant. That's a shot. Ja, solid pre-fire. Ja, det var bara en tre. Jag kan pusha in här och plocka upp resterna. Han är död han. Så det är tappa här. Han är hemma. Okej. Vad har han sålt ut där? Double grapple gun, nej. Inte värst. Jag tycker inte mer i trängen. Jag ger ett löft. Ja. Jag kan ändra det jättepå. Ska vi se. Då var det väl några folk nere i firing range eller så. Men det är tomt för... Oh fuck, jag trenger shotgun här nu. Nej. Drepte ju en drøss med folk oppi her også. Var det liksom ingen som var klippa der pre-firene? Nå vet du, regner det jo grappling guns her. Vi har shotgun her, og det er velstand i hele... Thor Steinar spiller nok ikke Black Ops, nei. Han har PUBG, vet jeg, men... sånn i begynnelsen så er det nok bare jeg som kom til å streame litt da. Mitchell Lønning heter jeg for øvrig. Skrivent. Jeg skal se om jeg kan få de med på litt PUBG, ja, han og Audun kanskje etter hvert, og så blir det med en del som spiller Overwatch som jeg kan få tanke på. Jeg kan jo høre om de vil kjøpe spillet, sånn sett. Litt slappt. Så nærmer seg Game of the Year-kåring og greier. Ikke at dette har kommet til å trone på toppen, men greit å ha fått med seg. Tiltrekker litt oppmerksomhet. Yes, den er god. Ja, det var litt for dumt, jeg ser det vonde med randoms. Kjem disse folk har drept noen enda, men... Nå er det så skyte her. Hvor er dette her? Der. Ligger. Der kommer noen folk. Jeg driver vel å følge etter denne, sikkert.
Det var ikke... Ah, så bommer jeg på det skuddet da. Really? Iron lungs, sa det dette. Men ok. Det var waste. Jeg vil ikke hoppe her. Var det han kunne? Nei. Cheerio. Han blir vel resta, sikkert. Med tusjer oss opp der, jeg. Ja, faen, jeg kom siden her. Åh, jeg hittet han, jeg. Faen. Solid quickscope. Hei. Enda en hit. Jerry-o. Litt stresset disse folk og andre. Problemet er at de kommer til å komme seg unna. Kom igjen da. Jesus Christ, hvor har jeg hittet disse her nå? Hei. Nå tror jeg det var fem, hvor ble det andre? Jeg har sikkert skuttet disse her nå. Jeg tror egentlig ikke det her er teamet der de har gjort noe enda, men vi får se. Om de gjør seg brukerne mot slutten her. Oh, her var en crate. Ikke at det er så veldig lurt å ta den her, at det er noe. Godt mamma. Hvor er ditt da? Oh, går jeg enda? Nei. Antall er han fyren her som skyter på edlerne. Hadde hjulpet på å ha et voice chat på, men jeg gidder ikke den indiske musikken til han lunnen. Her oppe. Det var noen annen som ser oss nå, da. Nei, det der er ikke så veldig vitsig å vise det var med. Ikke at jeg har mangel på meg, sånn sett. Her er det folk ute. Litt er mer interessant. Jeg hadde liksom tenkt at han skulle gå inn i skuttet mitt der. Nei. Enkelt og greit. Men så, det var... Nei, jeg trodde det var 7 kills. 6 sånn. Det er faktisk ikke umulig at jeg vinner med randoms nå, altså. Det var veldig mange single-folk, så... Det er solo etter det, vel? Her er det en kar. Ut på utmål igjen. Jeg vet ikke på hvor langt jeg kan kaste. Hvis man lar seg prone her, eller om man er inne i huset, eller hva kan man... Jeg er veldig godt inne i huset. Nei, det er det. Ok, jeg er død. Takk. Det var jævlig. Ikke du dør her, Matador KS? Den ser jeg komme. Ah, fuck. Da er det noe game over, tror jeg. Nei, se her. Legende. Av en lang... RIP. Nei. Man kommer som et stykke da. 6 kills, eller? Jo, det er ikke å si det. Jeg kunne egentlig, ja. Nei, jeg skal ikke si det. Nei, er det noen som girer på litt Battlefield? Er det noen liv i chatten her i det hele tatt? Det ser ikke ut så. Alright, så må vi se... Er det noe damage her? 53, ikke verst.
Nei, de gjorde ikke så veldig mye av disse andre folkene. Ja, kanskje vi tar en liten... en liten gun game-runde. Klarer vi 8. Vinn på da. Så switcher vi over til Battlefield. Tror jeg. Nå gleder jeg meg veldig til. På. Jeg har spilt litt multiplayer og sånn, men det ja, litt leie oppskrifter, for det er jo akkurat det samme som i fjor, og året før omtrent. Men singleplayeren så litt lovende ut, så jeg har lyst til å teste den litt. Skal det begynne å bli middagstid snart, takk. Så må vi kjøre den. Jungle, ok. Da har jeg jo egentlig ingenting å si, men da er jo... så er det midt i et game, selvfølgelig. Da gidder vi ikke dette her. Nei, fuck it. Origin. Så må vi kjøre... endre titlen litt. Battlefield 5... Sånn, update information. Da. Lukker med Black Ops, og så fyrer vi opp Battlefield. Ja, nå blir det litt black screen igjen her. Nå skjer noe. To chat, press enter. Der, var vi i gang. Alright, play. War Stories. Jeg har spilt gjennom introduksjonen. Det gjorde jeg i går. Det var noe gitt nok. 500 miles between, ok. Finish under no flag. Challenges, jeg bryr meg egentlig ikke. Hva prøver vi på? Ta hard. Jeg liker egentlig å ha det litt sånn at du bare kan mega ned folk og bare sprinte via, så da må holde oss av for hardcore. Opp lyden litt, kanskje? First in the conventional manager. Jeg vet ikke, jeg spilte gjennom det første greiene. Jeg synes det var litt sånn pretensiøst. Med den der grandiose storytelling og at han er voiceover-fyren og sånn, men... jeg får se om det blir bedre. Jeg legger. Says on my pad here, criminal use of explosives, assault, attempted armed robbery, arson, attempted armed robbery. Did you try and rob the same bank three times? No. Oh yes you did, because you're Billy Bridger. You are the son of big, bad, horrible Arthur Bridger. I'm Arthur fucking Bridger. Give me the fucking money. Okay. Now that's your dad, isn't it? So how comes he didn't get sent down with you then? Started all them troubles on your own. Oh, yeah. I've got a little deal for you. I'm putting together a unit. You're gonna fucking love it. It's right up your street, your sort of thing. And it's gotta be better than being in there.
I'll be fine. What sort of unit? Tell me, Bridger. Do you like the seaside? Do you like the fucking seaside? Teams of two, move! I'm sick! I'm chugging me guts up over here! Oh. And you're just strolling off! Oh, Bridger, liven yourself up, come on. There's a lovely little ice cream shop down there, and I'm treating you to a cornet. Okay. Sabotage operation of noe slag, vil jeg tro. Give me a sec, will ya? I can barely move without spilling over. Hvordan ser det ut her nå, som ikke har video? Field of view, advanced. Nei, jeg har 120 FPS, jeg tror ikke vi trenger å skru ned, ok. Det føles litt tungt som om det er noe input lag eller noe sånt her, men ok. Jeg vet hvordan jeg sprinter, takk. You got your explosives at the ready? Yeah. I modified them a bit and all. Right. You two, you know what to do. Careful with this one, Mason. Nei, shit. Jeg er spent på om det er noe særlig. Det var liksom et par oppdrag for denne Battlefield 1 War Story som jeg likte, men... Hvis det er bare mer av det samme greia også... Så Bjørn Brick sa at de ikke var så veldig modige på å faktisk vise frem hva krigen gikk på. Kan du godt la meg få skyte et eller annet? Er det noen i chatten her som har prøvd å se på dette nå? Så jeg liker field of view-en og sånn, ser jæklig bra ut. Men, eller, det ser sikkert litt rart ut på stream, men det føles veldig bra. Men, Battlefield er jo alltid smooth. Kanskje ikke mest engasjerende starten enda litt da. Men det er fint da å spille her, altså, satan. Må jeg, ser jeg. Got some jerrys over here. Looks like a load of barrels. Yeah, I don't want to get too near them if things get interesting. Mm-hmm. Let's go. I can see the airstrip. It's a long way off, though. The hangar there is most likely secured. So once you're down there, put your finger out your ass and find a way inside. Yeah, let me go. Looks like those rubbish. Maybe an alarm? Yeah, probably a radio too. Now it's going to be best to watch out for both, because we don't need more enemies going up. Yeah, I can, thank you. Are you sure about these bombs of yours? These safe pack of specials? They'll blow this place to pieces, mate, don't you worry. What if I get caught, though? You're just gonna piss off and leave me, huh? Get all the glory yourself. Glory? There ain't no fucking glory, son. Now listen to me, carefully. I'm gonna put my bombs on those planes over there, and you are gonna put yours on them there. Yeah, right, right. Do not get caught. I'll be waiting for you at the meeting point. I'm on it. No time to wait, son. Down you go. Ok, la meg skyte ting. Let's go. Easy, easy. Det er strengt. Fuck this for a damn soul.
soldiers. Kan jeg få noe mer interessant? You horrible bastard, Mason. Ok, dette er en shotgun. Nei, SMG. Da jeg bare kan melde jeg an fjøren her. Ja, ja. We're going in loud. Jeg føler ikke jeg trengte å gjøre noe annet, egentlig. Kanskje vi burde hoppe det hardcore-greier allikevel. Det var ikke så veldig vanskelig. Har du en sniper til meg? Nei, det... Ja, det er jo sort of sniper den her. Sånn semi-auto-holdings... tror jeg. Ok, hvor skal vi inn? Secured hangar. Der jeg ikke skal... Kan jeg disable alarmen, kanskje? Ja. Enkelt og greit. Du er sikker på hvilken vei jeg skal her. 300 meter. Alright. Åh, se den rene effekten her. Nice. Her er... Global Illumination greier jeg også. Jeg følger reaksjonen når... Nei, refleksjonen når jeg snur meg sånn. Sweet. Jeg tror bare vi fortsetter å gå inn gunsplacing. Jeg tror ikke stealth var så veldig vitsig. Vi ser om vi kan kikke litt rundt da. Der er en kar. Der er sikkert en fyr. Der. Der var noen... Alright. Den har den alarmen, altså det ikke kommer hele halve herren. Prøv den her. Litt av one tap headshot. Ja. Nei. Hei. Kom her. Jeg tror ikke det. Jeg dobbelt switcher. Det er ikke sånn super range på den her at jeg gjør noe. Ikke det jeg mente jeg gjør. Litt av noe interessant. SDG, ja, den der vet du. Now we're talking. Ja, det her er rude. Hva er det som setter fyr på meg? Det er helt sikkert lampen. Ah, oh, come on. Tusler meg opp her, tror jeg. Nå må jeg vel slå av den alarmen på en eller annen måte. Oh, shit. Ah, ok, det var sånn også da. Ja. Ville det da være litt optimistisk. Kanskje sjekke det huset her. Det ser ikke ut som det er sånn healing. Det er bare regen nå. Ja, jeg er klar over litt da. Aha. Så jeg egentlig har gå inn på andre sider, hvis jeg skal gå gunsplacing, tror jeg. Vet jeg. Her er det folk oppe i røy. Hørte det noen roper. Tyskerpakk. Nå må man sitte med igjen. Cheerio. Hey, now we're talking. Okay.
That went off. I want that fish in my car. Alright. Tydeligvis en drøss med å hoppe den der alarmduden. Jeg vet ikke. Også bommer jeg. Må jeg finne med noen armer som gjør. Det var vel en gunn til å hoppe her. Eller vi kan... Det hjelper ikke så veldig. Jeg kommer det bare sånn endless wave frem til jeg tar ut denne. Ops. Gi meg litt armer. Der. Sånn. Har noen interessante våpen her. Hvor er du nå? Ja, det er det. Oh, shit. Litt close for comfort. Ja, nå vet jeg. Sånn. Det var en scope av kar. Den vil jeg gjerne ha. Hvorfor er ikke det one hit? Kommer ikke tåle han karen her, egentlig? Wow. Rude. Her har vi fått selskap. Jeg tror bare jeg stikker ned inn i hangaren, for det kommer ikke så veldig langt minutter her. Hvis jeg kan drepe han her på en annen måte. Men jeg ser ikke ut som jeg kan da. Headshot her. Nå er det medikene. No more. Og du går da ikke an til å skyte. Ja, nå fikk jeg igjen. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Ja, virkelig med rundt her. Du var der. Du også. Det er vel ingen vær død, så sett. Ikke jeg respawner hele gjengen da. Jeg tror han var med på den. Hei. What's up? Gjerne ha litt ammo til karen min, hvis det er godt. Hva er det du vil? Skjuta med en rakett. Roots. Hvor er det du skyter meg fra? Ja, yeah, whatever. Ja, ah, dette går kanskje ikke uten at jeg dreper disse folkene. Den her. Lick of the wrist. Nei, ah, det må jeg ikke bombe på. Sånn. Da. Kan man vel tusle inn, tror jeg. Time bomb.
patient's not gonna believe the blast from this beauty. Okay, now what? Nei, her skal jeg. Har ikke noe ammo her tilfelligvis. Gjerne bruker karen. Det vet du. Damn, rig some scrubs. Oh, hallo. Det litt dårlig time. Ja, ok. Yeah, that's because my bombs went off. What about yours? Mine are gonna go up any second. Watch this. Jesus Christ, Bridget, did you plant your bombs or not? Wait for it. I'm telling you now, these special explosives of yours, they better be really fucking special. Wait for it. Bridget. Any second now. Oh, sweet Jesus. Sweet Jesus. Here we are, up Fritz's shitter, and I ask you to do one thing. One fucking thing that you tell me that you're a big expert. Can I just say it? Me and Sailor have to run 20 discard. Teething problems. Teething problems? Don't make me fucking laugh. I could have done that with a fucking light breeze, a speck of rain, or a tiny teeny bird perched on that wing would have done more damage. Bare denne flak-dingsen da. Hvor er du her? Interessant, interessant. Sånn. Det var litt liv i chatten her i dag. Nei, det er snakket. Det er ikke så veldig effektivt å fly her. Men det var vel en oppå der, hvis ikke en klast. Hallo. Bye bye. Jerry over, laddies. Nå er det jul igjen, ja, ja, ja. Det nærmer seg. Det nærmer seg. Det var vel en sånn flak-ting, så var det ikke, jo. Ok, chill, chill, chill. You fucking what? Er du seriøs? Hvorfor kan han drepe meg i den animation-greia? Jeg søker cover for disse jævlene her, da. Men jeg tror. På en annen måte. Meg og sånn her. Sånn. Oh, shit. Jo. Bare litt i gang med Battlefield-kampanjen her. Kan jeg, kan du dø? Nei, jeg kan ikke skjøpte han med den i bilen til løs. Hei. Bye bye. Litt spawn-killing her. Ja, så var det disse flyer da. Jeg tror vi faktisk må gjemme oss for disse greiene her. Åh, det er noe gøtt da. Jeg tror vi får gjøre et good old college try. På med kvaliteten. Bør du faen ikke revive han da, din jævel. Ja, solid recall på den liksom. Thank you. Nei,
Ikke drep meg her da, det er bare rude. Ok, jo. Sånn, ta med litt ammo, ta med opp den. Sånn. Så rekker jeg inn i hangaren her, jeg må se. Nei. Oh, that's not good. Hjelp! Please no kill. Thank you, thank you. Det kommer ikke noen biler her, nei. Nå er det. Say hello to my little friend. Nå er det der lenge. Sånn. Hva faen er det som skjer her? What is this? Nei, ikke drept meg når jeg holder på her. Hold on. Det var tiden min. Just chilling, you know? Det var noe henslengte disse her. Jeg vet ikke. Det var fortsatt tiden min. Nei, nei, hold on, hold on, hold on. Jeg tror ikke det er poenget at du skal ned av dem når du sitter i denne bilen der, obviously. Ok, hvordan gjør jeg dette her uten å bli drept akkurat når jeg går inn i en flekkanon? Legger oss ned her, venter med på den. Ikke lyst til at det skal skje igjen. Nei, rude. Sånn. Talking. Må han karen være fornøyd. Jesus Christ, Bridget, that was incredible. Thanks, yeah, you're welcome. You're a fucking disaster. Me? You're the one that's gonna go himself shot full of holes, ain't ya? Yeah, because of you, you tit. Listen, I was sitting pretty in prison, mate. I was not bothering nobody and not getting shot at till you come along. This is your fucking fault. Listen to me. You took the fucking deal. You want to start paying it off your end? Then you need to fucking liven yourself up. Spex, i 2080-700K, og så en 1080T. Selv når jeg streamer nå, jeg streamer på den samme PC-en, så holder jeg rundt 120 FPS eller noe sånt. 130-140 game. Så det kjører jo jævlig bra, men altså det er Battlefield. Det er Snowdrop Engine, eller hva faen er det da? Ja, jo. Den er jo alltid ekstremt godt optimalisert. Så da skal de ha sigarrene i DICE. De vet hvordan de lager PC-spill. Du kommer til å gjøre dette neste gang på din egen, ikke? Just like you did all those banks, remember? Ja. Ja. Jeg kommer til å gjøre det, ikke? Er du all right? Ja, of course I am. Listen. Take this. Vi skulle visst få et sånn, en maskin med 2080 og teste noe snart, så nå kan vi fyre av raytracing her også. Så vi skal skrive en liten artikkel på det når den kommer. Litt usikker på når vi får den, men jeg tar den så fort som mulig i hvert fall. Nå går vi i posten. Jeg ser, det er noen som skriver noen sånn sammenligningsgreier, så... Det er jo stor forskjell, men om det er verdt å liksom en 60-70% downgrade i performance, da det er jeg litt mer usikker på. Skal vi se, gi meg en sniper. Nei. Jeg hadde en sniper. Hei. Hei. Jeg må vel ta ut disse flyene, kanskje? Ja... Hvorfor ikke? Nei, jeg fikk slike mer sammen for den. Det er nærmere min. Jeg tjekker seg best av deg. Jeg håper om jeg kan ta disse flyene med en gang på flekkene. Jeg skal litt etter etterpå. Nei, jeg synes jeg er blant av den.
Oh, ja, de kom i Tyskland där. Jag är lite usikker på, det ser ut som en vant att jag träffar. Ja. Han var lite vanskelig. Ja, nå er det ut av range, ja. Kom igjen da, din jævel. Men jag hittar dig ju igen. Jag får lägga waste lite tid här. Var han avligen? Var han avligen? Det är ju helt hopplöst. Helt lotto dette her nå. Nei, fuck it. Vi tusler videre. Her blir jeg etterpå. Fein, eller det? Ja. Jo. Hei. F4. Nei. Det var ikke det jeg hadde tenkt. Fuck. Hva? Hvorfor gikk jeg ikke på deg gønn? Hjerte. Ja. Ja, det virker som... Jeg så det var ikke så veldig forskjell på sånn ultra og medium og sånt da, men... Jeg bestilte 2080 Ti først, når det kom ut, men så avbestilte jeg det, for fant ut det. Det er ikke verdt å betale 13 000 kroner for en 30% performance boost, liksom. Det blir litt overkill. Ja, men jeg får noen prøver da ut når jeg får den der 2080 en Hyper. Nei, håper jeg skulle sende oss en PC, så. Jeg vet ikke om jeg gidder å gjøre dette her nå. Nei, screw it. Det er sikkert en sånn greie nede på airbasen her, som jeg kan gjøre nå. Da er bilen og susier og går. Jeg var litt skuffet over sniping og i multiplayer, for det virker ikke som det var noen sniper som du enhet i brystet med. Du må liksom ha headshotet uansett. Jeg mener, husker at det ikke var sånn før, men jeg vet. Destroy Luftwaffe supplies. Det kan vi sikkert få det. Bare denne bilen her. Det var noen sånne troop transportings her i sted. Vi stopper her. Sitter det noen ut av flyet? Nei. Åh, jeg kan ta flyet, ja. Ok. Det er jo sikkert... Sett. Get wrecked. Nei, vi forsyner meg litt der, da. Jeg liker at det er litt sånne open world-greier på dette. Det har det ikke vært før. Dette er ikke bra. Pell med noe sånn, jeg. Bye-bye. Men ja, ta den der stuka-dingsen der. Stuka, Sie haben keine Flugfreigabe. Jeg er helt forferdelig på å skytte av å kjøre fly, men... Kan jeg skyte den her, sikkert? Nei, det visste ikke. Nei, bombe, ja. Heavy damage. Jeg har 96 HP. Ikke det bare blå. Men så... Jeg antar jeg kan bare ta de ned med bombegreiene.
Jag släpper han där. Såg ut som ett trapp. Ja, okej. Okay. Det var läget. Och så där. Jag har splöjat mig. Nej, men inte ish och shit då. Bombo där. Okej. Okay. Jag liker väldigt gott att du har lite mer frihet på hur du ska liksom handla kampanjen. Det har nog inte varit för. Då lämnar jag. Jag har verkligen haft en kontroll där att jag inte har det så mycket bättre. Når den skal fly. Jeg må jo ha litt throttle her. Jeg tålte jo helt vanvittig mye å fly med, da. Det er noe galt. Å, nå, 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 jeg håper jeg har en parachute. Ja. Thank you. Nei, det er even close. Jeg tok disse, så nå må jeg vel bort her da. Jeg forstod det sånn at det ikke var noen andre som skulle streame på en konto her i kveld, så... Reload, please. Hei. Jeg ser ikke ut som vi kan skyte deg head-on, altså du må... Jeg har ikke flere... Cheerio, fellas. Her ser dere. Hva er det du pusler med da? Det er jo et godt spørsmål. Det var jo ekstremt bugg i dette her da. Skal jeg kjøre hvis jeg kjører den fram? Nei, jeg kan ikke kjøre den. Det er for kjedelig. Jeg har ikke noen bil heller nå. Ja, da kan vi få det til. Kjenner jeg noen explosives jeg har. Ikke sånn du vet at jeg kommer i hvert fall. Vent, la meg skyte deg. Kan jeg skyte alarmen, kanskje? Ja! Det var for kloss. Den flyer jo også, selvfølgelig. Det var ikke det vannet, eller folk her også. Nei, nå har jeg rotet meg oppi det her. Vi må trekke seg litt. Hei. How you doing, fellas? Kom igjen. Du må nå være low health. Thank you. Og du er død. Synes jeg de kan slutte å skyte på meg her. Jeg må vel disable alarmen sikkert. Hva var dette? Satt en kar. Hei. Fuck. Swing and a miss. Vänta med lite ammo.
Gjerne. To skudd var alt jeg fikk. Ta den. No. Jo! Traff han faktisk. Oh my god! Se hva den er her, tror jeg. Jeg antar det var den her i lastebilen. Yes, takk. Det er ikke dumt, da. Det var vel den der lastebilen som jeg skjøt ned, så var reinforcement sikkert. Er du fucking seriøs? Altså, what? Men jeg hadde jo tatt den andre. Ja, no shit. Jeg kan ikke overrame opp. What? Han står jo helt stille, for faen! Mener du det er også bom? Jeg blir for dumt. Kanskje vi tar en camp om gangen, så blir det enklere. Det er radarstasjonen. You don't say. Åh, det er en gjeng her også. Hallo. Du mener du kan se meg derifra, ja? Makes sense. Nei. No. Rude. Ok. Samme skal være. Jeg er jo ikke folkeskikkelse, jeg er helst ikke en styrker, men... Sit down, sier jeg. Er det en fyr? Nei. Hei, hva er det du vil nå? Jeg vil være nå... Dette kan vi ikke ha noe av. Nei, hvor er det du skyter meg for nå? Machine gun pistol. Bye. So. En sånn unødvendig mengde tyskere her. Jeg må få redusere rekkene litt. Da det er bare noe eksplosiv så jeg kan legge ned. Det er good to go. Jeg tror nesten jeg burde ha på det hardcore-greiene. Skaffe litt achievements. Jeg likte den her. You were kicked from the squad. Trist. Jeg skal se at det ikke var i en squad da. Den er egentlig hacklet. Litt av lenge. Ja. One safe crack is special. Courtesy of Billy Bridger. Bitty dynamite, sure. Jeg ikke drept meg nå. Ja, for jeg var litt unødvendig. Nærme. Han er en sånn her boss-type, faen. En unødvendig mengde med HP han fjerner. Ja, ok. Du kan one-shotte deg. Det er jo gøy. EMP. Kjørte.
sikkert noen folk borte her i dag. Men jeg tror ikke du er borte. Så mye respawner alle de flyene, eller kanskje bare deg inne. Virker som dette er siste objektet vi nå. Kan vi se oss fornøyd. Liten quad feeds. Easy game, easy life. Kommer en sånn her boss-jævel etterpå her, sikkert. Vi får lille av det. No more radar, no more anti-air problems. Oh, jeg traff av faktisk. Sånn. Infiltrate remaining enemy garrison. Ok, hvordan retningen er der? Takk med oss. Nei vel. Oh. Hold on, lads. Hold on. Jeg ser ikke ut som du kan treffe dem når de er... Jo da. Nå skyldte bare bilen virker sånn. Men da sa det noen av de dødde. Ok, vi tusler oss nedover her. Det er noen tyskere å skyte på. Må jeg gå stealth her liksom? Hadde suppressere på denne tiden. Rolig hadde vel han. Om Sprinker. Det er fucking what a formation needs. Hey, der vet du. Now we're talking. Sånn. Der. Nei, så de tagget igjen. Nei, ja. Skal ikke resta disse? Ja, det var flere, ja. Så ikke deg. Jo. Enda en hit. Kan ikke håpe av den karen her. Det var med tom varme, må du se. Nei, noe mer. Jo. Også med silencer nå, men... Can we go loud? Har jeg nades? Nei. Men ja... Den asks. Da var vel alle døde, tror jeg. Nei, jeg hører noen tysker bak nedi her, der vet du. Away with you. Sånn. Da begynner han å nærme seg her. Oh. Har noen hjelm og noen greier her. Håper igjen at det er noe. Ja, det er noe gøtt. Gjør det da! Sånn, vet du. Looking good. Jo,
da tror jeg vi setter opp noe C4-greier her, eller hva det er for noe. Veldig irritert på mikrofonstativet mitt da. Den står bare detta ned i tastaturet mitt. Prank-caller litt nazister. To HMS Sussex, can you hear me? Hello? We'll need an evacuation, so, you know, just don't leave us behind. Mm-hmm. All right, here we have interesting. Frag grenade rifle. I'll just spank it. Let's get that part. Ja, 700 meter, really? Jag tar den här bilen här då. Vilka är det som är... Är det F2 som är gun position? Okej. Okay. Kan jag skjuta när jag lämnar den lite? Tagligvis inte. Kanske jag tog mig faktiskt damage då. Vänt. Nu går den här. Fjern igjen da. Ops. Et eller annet disse tyske jævlerne vil ha noe. Den var rett oppå her, så er det GG vil jeg tro. Jeg vet ikke hvor lenge disse mission-greiene vil vare. Han holder på i stand nå. Kan jeg kjøre opp her, sikkert. Jeg har godt laget disse bilene der, altså. Før de begynte å messe med disse CO2-kortene ditt, tror jeg. Jo, hallo. Det var ikke så mye motstand på veien tilbake. Jeg vet ikke om det var meningen at jeg skulle fighte noen der, eller om det bare... En ren reisetappe. Åh, oh, legg. Er det så cutscene-ene som legger jeg vel her? Some serious damage down here. Oh, yeah. Yeah, look. I got bandages and stuff. That's good, son. That's really good. I'm taking care of you. All right? It's all gonna be fine. They've raided out a boat to come and get us. You did well. I raided out a boat. No. No, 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 no. Oh, Jesus Christ. You have just told every cunt of an Iron Cross exactly where we are. Yep. Things just got hairy. On myself, all right? Yeah, well, no surprise there. I did it with me dad. He said I was useless, just like you, and he fucked off and let me take the fall for it. No, listen to me, you're not here. Bry med oss om denne backstoryen her. Jeg vet ikke helt. You're not useless. Oh, come on. Why do you think that I recruited you for in the first fucking place? No idea. Because you're a trier. Like them banks you tried to rob. Even though you fucked up, you kept trying. Look at the titan and the motivational talen here. Are there 50 tanks back? We fight one battle and then we fight another one until it's done. What are you gonna do? Feel sorry for yourself and just fucking lay down and die? Or are you Billy Bridger, a trier? Yeah, I suppose. I can't hear you! Yes! I am. Oh, Billy!
fucking Bridger! Peaky fucking blinders. Right. How about you join your old mate and we go and kill a load of sauerkraut munchers? Yes, please. Men de har jo en drøss med tanks. Hva skal dere gjøre med denne greien her? Ja. Oh, lyst. That infantry will be here any second. They're fighting for cover. I'm going to support you from up here. Armor, yes. Thank you, thank you. M95. Ja, jeg trenger ikke. Bridger, can you hear me all right? Ja da. Det var tøff, men ok. Interessant. Nei, jeg wasted veldig mye armor. Hvorfor er ikke det one hit? Sit down, lads. Push opp litt her. Fikk jo omtrent ingenting ammo av denne ammo-cashen. Det er litt kjedelig. Hei. Blick of the wrist. Hæ? Ja. How long can we keep this up? Da er den her. Ah, faen. Hva gjør jeg med dine, da? Au. Sniperfield. Ja, det er noe sånn det blir. Ja, men må dere roe dere her, gutta? Det er øsne, disse tyskerne. Jerry-o. Nå må du komme deg av denne greia. Sånn. Nei, legg deg ned. Så. Nei, det var fortsatt ikke spennende. Hæ? Ja. Jeg mente ikke å treffe han fyren med denne. Oh, hallo. Nå venter det nå. Oh. Hei. Ja, dette har kanskje jeg gjør noe med. Det er poenget at jeg skal bruke en annen sånn ding. Så er det flekkene? Ja, det er flekk. Jeg vet ikke hvor det ble av alle disse tanksene som liksom liner seg opp bak der, men det er noe gøy nok. Ja, men det er dårlig timing da. Å, nå faen meg du. Nå tar jeg ut den der, kanskje? Ja, det ser ikke ut som vi kan. Hei, jo. Boom! Nå, da er det tom farme. Hvor var du igjen? Det er noe interessant. Nei, det var en shotgun. Han er medikken for han, han er rike havoker. Jeg håper du er rett, old man. En armor, dude. Rip. Oh, shit.
Åh oh, nej, åh oh, no, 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 no. No, no, no. Burde virkelig ikke gått på den MG'en der. Jeg håper virkelig ikke jeg begynner på nytt. Litt av det valley. Ser du sånn. Direct. My opera is there. There it is. Oh, that was such a mortar truck piss. Nei, så lenge jeg skyter de, så går jeg etter. Det gjør nå da. Det var, ja. Vi ser hvor var flektingsen din. Der. Alright, where you at? Der. Ja, men... Vi helser ikke ned dette flyet nå. Ow, that's not good. Antar jeg ikke kan bruke denne her. Jeg vet ikke om det der hjelper. Vi er borte her da. Så den packen ikke holder. Ikke mer beefy. Han kjenner noe annet. Ja. Dette var en veldig dårlig idé. Nei, men jeg tror jeg må ha meg en liten middagspause. Så jeg... Men så... Jeg bytter over til... til Black Ops etterpå. Hvis det er noen som vil spille,
Så är det här 909. Det är nicket mitt, så bara lägger mig till. Jag kommer att switcha över på att streama på den accounten där efterpå. Så jag kommer på med en halvtimmes tid eller något sånt, hvis det är något så vill jag fortsätta att kika lite. Och skama folk också när man streamar. All right, folkens. Good stuff. Halvtimmes tid, så jag är på airbreak.